Hei og velkommen til nok en video her på min kanal. Anders Sol møter jeg, og der fotballskills kanalen for deg som elsker fotball. Gjør det, trykk på abonnentknappen med en eneste gang. Hvis du ikke liker fotball, så det selvfølgelig lov til å abonnere likevel, for det kan hende at du liker fotball litt bedre etter å ha sett på min kanal. Uansett, i dag så skal vi kjøre en ny episode i serien Kan de spille fotball? Og hvem skal vi utfordre i dag? Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til min kanal! Nei, jeg er ikke klar! Ta imot Isabel! Yay! Hei! Hei! Velkommen til min kanal! Hyggelig! Har du spilt mye fotball? Nei, jeg gikk på fotball før. Du har spilt? Ja, da jeg var liten. Ja. Men i kampene der så sto jeg og jentene og fletta håret til hverandre. Ok. Så dette blir spennende. Ja. Har du noe favorittlag? Nei, jeg ser veldig lite på fotball, så nei. Du er egentlig ikke interessert i fotball i det hele tatt? Jeg er egentlig ikke interessert i fotball. Og så har du takka ja til å være med her. Ja, jeg tenkte det er en morsom utfordring. Ja, det er veldig, så veldig sporty at du stiller opp. Jo, ja. Vi skal ha litt forskjellige øvelser. Vi skal ha triksing, og så skal vi ha noe skyting, og så noe dribling. Ja, men det blir spennende. Er det noen av de tre du tenker at du kommer til å gjøre det best på? Best? Ja. Kanskje skyting? Skytinga, ja. For det er det enkleste, er det ikke det? Ja, jeg vil si at det kanskje er det enkleste. Ja. Er du klar? Ja, ja, ja. La oss kjøre på. Vi kjører på. Hei, Isabel. Hei. Nå er det triksing. Triksing. Har du noen triksrekord? Kanskje 9, tror jeg. Det er såpass, ja. Ja, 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 ja. Så da prøve å komme opp mot 9, da, eller? Vi kan jo prøve. Jeg kan ikke love at det skjer. Er det lenge siden, eller? Det er noen år siden. Ja. Så da får du 5 forsøk. Ok. Og så er det beste, som, på en måte beste forsøket som blir din score, da. Ok. Er du klar? Ja. Ja, da er det bare å sette i gang. Ok. Hva gjelder liksom hodet og skulder godkjent. Kroppen? Hele kroppen er godkjent. Ok, da begynner jeg her. 1, 2, 3, 4. Ja. Det var ikke så ille, da. Hæ? Nei, det var en god start. Nå kan det bare bli bedre. De fleste har sånn 2-3 på første forsøk. Jeg kan gi deg et tips da, det lønner seg å starte på låret. Ok, ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja! Det var jo dritbra. Jeg er kjempestolt jeg nå. Ja. Du nærmer deg 9. Nærmer meg 9. 6 stykker, og du får, hvis det er sånn lite touch, så får du det nå. Ja, den toucha på magen min nå, så det er, gjorde det? Skal vi si 7 da? Er det kanskje 7 da? Ja. Vi får ta den i slow motion. Ok. Forsøk nummer 3. 1, 2, 3, 4, ja. Det var dårlig. Jeg vet ikke om det her går, altså. Jo, må ha trua. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ja, 1 til. 10, oi, oi, oi. Hallo, det var sykt bra. Det er veldig bra. Er det ny rekord? Det er ny personlig rekord, ja, så, og det at dette kom på video, det er jeg kjempefornøyd med. Det er viktig. Men du har ett forsøk til, altså. Jeg har ett forsøk til. Du har muligheten til å... Skal jeg slå 2 rekorder på en dag? Ja, det hadde vært noe. Det hadde vært noe. Ok. 1, 2... Nei! Faen! Unnskyld. Bra, Isabel. Takk. Var det 10? Det var 10, tror jeg. 10, jeg tror det var 10, ja. Da har du slått mange av gutta som har vært. Jeg håper de ser på det her. Ja. Er du klar for neste øvelse? Jeg er veldig klar. Nå føler jeg det var oppvarming. Ja. Så nå er det bare å kjøre på. Ja, nå skal vi ha en volleyøvelse. Volleyøvelse, ja. Har du hørt om volley? Aldri. Jeg har hørt om volleyball, men jeg tror ikke det er det samme. Jo, men ballen skal være i lufta, og så skal du på en måte treffe ballen i lufta. Så jeg trikser den opp til deg. Med en gang du får ballen, så er det bare å kline til. Og så prøve å treffe det målet. Ja, men har vi en løpegutt? For den kommer til å fyke langt. Ja, jeg skal løpe etter. Jeg skal løpe etter ball for deg. Ok. Jeg bommer jo på ballen! Ja, hva nærmer du? Jeg er sikta på krysset. Skjønner du? Oi! Hvordan er det mulig? Jeg er skjev i beina, liksom. Ja, yes! Herregud! Ja, hvis det hjelper, så blir jeg flau. Klar? Ja. Oi! Nei!
Det står lenger unna, kanskje. Nå skal jeg i hvert fall rette fullt av det. Midtbanen, da. Ok, vi kan ta midtbanen. Fra midtbanen. Vi prøver. Hallo, hvorfor ikke? Det er jo bra. Det var det beste forsøket. Ja! Nei! Fy! Er det kødd? Hallo? Ja! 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 Den var dobbelt på den der. Den var bra. Den satt til slutt. Det var volley. Det har du ikke gjort mye før. Nei. Nei, jeg tror ikke jeg skal gjøre det så veldig mye mer. Du skal ha for innsatsen. Takk. Isabel gir aldri opp. Aldri. Det er jo det viktigste. Veldig viktig. Ja. Nå skal vi ha litt dribling. Tror du det går bedre? Nei. Nei. Jeg skal gå i mål, og så skal Isabel prøve å drible meg og score mål. Og da kan drible deg, liksom? Ja, du kan skyte når du vil. Så lure deg? Du kan prøve å lure meg. Du skal bare score mål. Ok, jeg skal score. Det er egentlig ingen regler. Nei. Og vi har jo sett hvor god jeg til å sikte, så dette kan bli veldig gøy. Skal jeg løpe, ikke sant? Ja! Ha-ha! Si det igjen, kom nærmere. Det ser sikkert veldig lur ut med det kameraet her, men... Isabel er en av de som skyter hardest, bare så dere vet det. Hun har skikkelig krutt i støvla. Yes! Det er noe feil bein! Det er noe feil bein! Hallo, du kan ikke komme sånn! Nei! Du kan jo det! Nei! Ok, sånn her. Et forsiktig. Det ble i hvert fall én scoring. Det ble ett mål. Ja, og du skyter hardt, så jeg var litt redd faktisk. Fordi målet bak her er veldig lite, så det er vanskelig å score. Ja, så jeg sikta jo på han. Ja, det blir jo til at du treffer meg nesten uansett. Så krutt i støvla, det skal du ha. Og én scoring. Men nå skal du få muligheten til å score flere ganger. Yes. Du skal ha en straffepunkt. Yes. Og du skal selvfølgelig få stå litt nærmere i og med at det er lite mål. Men yes. Du har fem straffer, og hvis du skårer på tre av de, så slår du meg. Oi! Ja. Ok. Og så er det en liten ting, du må melde til kamera hvor du skal skyte. Nei! Jo! Jeg skyter nede. Hørte du det? Nei, hørte ingenting. Jeg må tenke hva som er høyre. Nede til venstre. Det var feil side. Oppe til venstre. Nei, høyre. Høyre. Hørte du det? Heia igjen, kom igjen! Ok. Nei! Prøver å lure han litt, fordi han tror ikke at jeg tar samme høyre, så jeg tar samme. Han ser på munnen din. Samme igjen. Du vet jo hvor jeg skal. Jeg skyter deg hver gang. Nå skal jeg lure han. Skyter samme sted. Så tar vi motsatt. Klar? Klar, ferdig. Åh! Åh! Da stek det el. Jeg overlevde. Du, så vidt. Du skyter hardt, altså. Yes. Det dere skal gjøre nå, dere skal gå inn og sjekke kanalen til Isabel. Det kommer link i beskrivelse, det kommer opp på skjermen her og sånn. Og så skal vi ha en ting til, siden du var så snill og stille opp. Så skal du få en trikseball av meg. Skal jeg få en trikseball, ja? Ja. Kult! Den skal jeg bruke mye. Du kan i hvert fall ha den som et minne. Jeg kan ha den som et minne, det er koselig. Og så håper jeg dere likte videoen. Husk å sjekke ut Isabel. Tommel opp. Så ses vi i neste video. Du må si tommel opp og abonner på kanalen din. Ja, men... YouTuber? De vet jo det. Ok. Ha det bra! Ha det!